Nå skal jeg vise koreografien til Lysvåkendansen. Og da starter vi med første vers. Da begynner vi fra helt fra starten. Og da går vi til den som står ved siden. Og så går vi rygg til rygg. Står vi sånn. Og så er det. Tenk å få være med. Og tilhøre slik et sted. Der barna er størst. De små kommer først. Vi lever og vi er til. I latter, gråt og smil. Større enn alt, vi er større enn alt. Synge, drømme og be. Her i vår kirke vi samles, spise og le. Klaps, lys, våken. Refreng, klaps på låret, lys, våken, lys, lys, våken. Her er det fest, det blir lys, det er sang. Og vi synger sammen. Og igjen, lys, våken, lys, lys, våken. Her er det fest, na-na-na, med en gang. Og vi synger sammen. Andre vers. Lys våken, hva vil det si? Å ville, å se, å gi det gode til de som trenger det mer. Hver morgen, hver dag, hver kveld. Vi kjenner det i oss selv. Større enn alt, vi er større enn alt. Å leve, hvile og se. Her i vår kirke, vi er våkne. Og her kan allting skje. Klaps, lys, våken. Da er det bridgen. Og når det blir mørkt omkring oss, og natten virker lang, er vi glad vi har en kirke fylt av latter, lys og sang. Så går vi opp på vi er sammen, vi er våkne. Det er fest og det er lys. Og klaps, lys, våken.